ditt hjerte ut, men som ikke ser det. Takk på vei til bak meg, Mikael. Så ut i rom, flott. Bak meg, Odin. Og ut i rom, flott. Bak meg, Thomas. Og du ser på skolen, så langt under. Og du jobber. Hans, glimrende, opp igjen. Bra. Oppe, gå! Opp! Der, der, der. Opp igjen. Så vi gjør det sammen hvis vi kan. Rasker opp. Der, bra. Langt opp. Frem ikke. Bra, gå til høyre. Fortsett. Ja. Der. Opp igjen. Der. Der. Fra han, så jobber du andre veien i tillegg. Kom igjen. Nå. Flitt, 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 flitt. Glemmer den en til. Gå vekk på den linjal, Odin. Der. Jobber en meter for denne linjal hele tiden. Nå. Nå finner bare stansposisjonen ditt. Nå, ned. Kast. Kast når du er liggende. Nå. Bare kom. Sett igjen. Gå. Nå langt kom. Langt kom. Og ned. Du må ha god timing, gutte. Tøtt deg opp. Vitt meg. Flott. Flott, Thomas. Langt kom. Nå. Det er ja. Så må vi snakke om å dra den inn i kroppen når det er nari mye folk i felt. Det. Nå. Flott, Thomas. Det er bra. Kontakt med ballen. Det er ja. Hvor er ballen min? Bra. Igjen. Bra. En over. Det. Store målet. Hvor skal vi her? Er det ikke bedre her? Ikke sant? Vi må ikke overdrive dette her. Og bli her. På den vinkel. Glem den. Du rekker den. Her er bedre. Samme som sentralt. Nå har vi fått den. Får vi den, Odin? Får vi den? Så kaster vi første bevegelsen vår til her. Hvor stor er det? Ut, Thomas, med ball. 5 meter til. Stand opp i hånd. Se på posisjonering. Ballen kommer her. På. Kast. Så går vi her. Hvor stor er mål? Hvor stor er målet? Hvis du ikke treffer meg, jeg har ikke muligheter. Hvis vi jobber litt mer på halvsøklen og kommer her, hvor stor er mål da? Nå har jeg muligheter, har jeg ikke det? Ikke sant? Og så nå vi kaster tilbake, så skal du gå her. Og bare fortsette den offensive tone. Skjønner du meg? Og ikke her. I stedet for, kommer her fra meg, du må si. Ja, og så, se, folk, ja, ikke sant? Nesten er helt ute i sjø. Det er litt engang mer på en boe. Tør! Den er plassen din, ikke blir løpet igjennom. Bra! Hold søklen! Det er greit. Konsentrasjon. Kom igjen! La ballen i handsken. Øykontakt, helt til han kommer dit. Så slipper vi øykontakt. Ikke før. Ikke gå ut med handsken og tro du har det. Ok, sett i gang, Tommy. Fram. Der. Bra. Du kast tilbake. Der. Full øykontakt. Kom an, full det. Det er bra, slapp av. Det er veldig spesielt, for du har ikke chance, ikke sant? Hvis du tenker på å gi meg en returball, la den ligge.
få den vekk. Og den barnet kommer her I kampen. Det du. Ikke sant? Du har ikke kjent det kommer her, har du det? Hva kan du gjøre for deg selv da? Ja. Ja. Ikke sant? Det har du skapt litt tid for deg selv også. Skjønner meg? Det samme med Mikkel. Bare skape den stemme når du har det siste. Og man skal ikke gå på tre. Skjønner meg? Du nesten på bakovers redninger. Ok? Ta en mer. Ta en mer. Kom! Blimmer den. Skjønner du hva nu? Velkom! Velkom opp! Det Mikkel. Slå! Skråvinkel hele tiden, Tomme. Her. Der. Blått! Blått! Skråvinkel! Der, ja! Blått! Ok, ser du I gang? Blått! Skråvinkel! Blått! Kom igjen! Kom igjen! Der, ja! Ikke begynne med det tyske boet! Nei. Her. Den neste blir... Her. Den neste blir... Skjønne, vi må jobbe på skråvinkel. Bra. Bra. Kom! Bra, Odin. Bra. Jeg har jo en god vinkel på rett over banen. Igjen. Bra. Bra. Kom. Glem. Ah, det min feil. Nei, det min feil. Det jævlig bra mål. Det ventet til keeper chipper seg. Så det. Thomas, første keeper. Kom. Nå, du spiller liten ball tilbake. Enkel ball tilbake til meg. Ok, begynner rig. Rig, boom! Skjønner vi? Skjønner vi den? Husker vi den? Ok? Og der jobber vi med den biten. Så fort den lagt det. Rig! Boom! Der! Er vi med? Vi tett. Kan ikke... Boom! Vi på vei bakover. Jeg prøver å holde ballen langs bakken. Det viktig om at jeg får en enkel ball tilbake. Det tar vi tre stykker, så bytter vi keeper. Så det bare... Legg an. Back, lift, boom, there you are! Super! Super, Thomas! Until, you go to here to see it. There, good, boom, there! Super! Really bra! Skal ikke smelle, bare legge den I room. Venstre side, go! Boom, there you are, up! Flott! Until, Odin, og høy du see it. Ikke sant? Bare legge den, go! Go, boom! Bra, Mikkel. Hva vil du si? Tutt, bum, bum. Det ja. Begynn å gå med en gang, Mikkel. Ikke sant? Så du nesten ute av balansen. Vent til seg. Gå! Bum. Det ja. Bra blokkering. Hva vil du si? Tutt, bum, bum. Det er flott, Mikkel. En til til venstre. Ok? Hold the ball, kjellene. Det. Rig. Bum. Det. Skjønne? Ok, så det betyr at Odin, du, med en foran bakke. Du skal spille meg, du. Kjapt ned. Bak. Opp! Bryk! Boom! Bjørn! Bryk! Der! Ja, vet du, keeper, hva jobber vi med her nå? Litt overdriven øvelse, men hva jobber vi med? Ja, vi har gjort en god redning, vi vet ikke om den kommer tilbake dit. Så må vi da lage det I rommet. Spennende. Ja, ok. Ny keep in. Skal dere prøve dette her? Å skytte? Ja. Eller? Hvor skal jeg skytte andre ballen her? Se. Og den kommer ned. Boom.